Jeg Solfrid Raknes, jeg psykologspesialist og jobber på Uni Helse I Bergen. Jeg vil snakke om det å snakke vennlig til seg selv. Måten vi snakker til oss selv på fra vi helt små, det påverker hva vi får lyst til å gjøre og hva vi føler. Det så mye man skal lære, og så mange situasjoner dukker opp ifra den helt liten. Mange situasjoner som skaper mange slags følelser I oss. Og det der å forholde seg til hvordan en, hva en føler, det trenger unger voksne rundt seg til å hjelpe seg med, sånn at en kan snakke vennlig til seg selv. Mange ting en skal lære når en liten, både om hvordan en kan bli trygg og lene, og oppdage at en mange ting en kan få til mer og mer, det større en blir, og så skal en lære seg å forholde seg til en flokk, til en familie, til barnehagen, og etter hvert til en litt større verden. Og for å klare det på gode måter, så trenger en jo øve seg både på å roe seg, og på å vente. Det jo ofte mye venting da, når en liten, og egentlig når en stor. En trenger å øve seg på å tåre å komme med sitt, og oppdage at en selv har noe å bidra med. Da. Han trenger å lære seg fra en liten av å være snill med andre. En av tingene som de minste barna typisk kan oppleve som utfordrende nå, da, når man glad I foreldre sine, og man I barnehagen og skal være der litt utenom mamma eller en pappa, da. Det å klare å være litt alene, det der å øve seg på å... Og være det I trygghet, det godt å være fra man helt liten. Og det skal vi se en liten film om nå, Miley Roald, som lett for å tenke røde tanker når han alene. Alene? Jeg fikser ikke det. Helt alene? Da begynner jeg å se. Dyr under senga, skjelett inn I skap. Og vinduet blir et digert løvegap. Jeg redd når det stille, redd for ro. Alene kan jeg dette ned I do. Tenk om jeg forsvinner som en bæsj. Det skikkelig ekkelt. Sier bra Jeg liker grønne tanker Det gode tanker Det smarte tanker Og snille tanker Grønne tanker Det grønne tanker Som hjelper meg Når jeg blir redd Bra. Nå jeg veldig trygg, og jeg mer glad. Trenger ikke alltid være to. I går kveld så savnet jeg på do. Trenger ikke alltid være to. For I går kveld så savnet jeg på do. Grønne tanker,
det vi så I filmen her om Roald, det var at han, hans røde tanker om at det fælt å være alene, jeg liker ikke å være alene, og tenk hva som skjedde med mamma nå. Der røde tankene kan dukke opp helt automatisk, og så ser vi at han får hjelp da, meg og Erna til å tenke grønne tanker, og ikke bare se for seg at han blir helt alene hele livet, men at han får hjelp til å tenke at mamma kommer nå igjen, og er noe trygg og alene, og det jo deilig å være litt alene innimellom, det jo mye gøy jeg kan gjøre. Det med røde tanker, det en gang å tenke at det de tankene som gjør vondt verre I situasjonen, så hindrer han fra å gjøre det han egentlig vil, og så tek mot det fra han. Så gjør han mer redd, eller mer sint, eller mer leise enn han bruk for å være. Legg merke til, vi snakker ikke om at det følelsene som rød eller grønn, men det tankene som over, med å underbygge en overdreven følelsesmessig reaksjon på en situasjon, der man tenker at å oppføre seg som om dette kjempefarlig, selv om det strengt at det ikke det. Og det I sånne situasjoner vi snakker om røde tanker. Grønne tanker, det også et begrep som man kan begynne å lære, og småbarn, sånn, fra 3-4 års alderen, så ser man at dette et nyttige begrep, det, sånn, at det konseptet da, med at jeg kan snakke snilt til meg selv da, kan snakke oppmuntrende, hva det som fint for meg å høre når jeg litt redd, hva tanker det som gjør at det blir lettere å være I barnehagen, sånn som Roald da, han øvd seg nå på å tenke at ja, jeg må mamma komme tilbake etterpå, men nå mensen skal jeg kose meg. Når barnet litt større, så kan en rydde mer I hodet, og en kan lære seg et hjelpesystem, så vi kan kalle for hjelp på hånda, for å rydde I situasjoner som skaper litt sånn følelseskaos. På en neste hjelp på hånda her, så ser vi en jente som fylt ut det ryddesystemet, og hun fylt ut det I klassen sin og gjeng I 10. Klasse. Og det hun hadde som problemsituasjon som hun trengte hjelp til, det var at hun skulle holde presentasjon på engelsk framfor klassen på fredag. Og det en sånn type problemsituasjon som mange på ungdomsskolen holder på å kvise for. Og hun redd, hun spent, hun vondt I magen, stram I nakken, og det røde tankene hennes da. Det helt på meg skjer sånn, du kommer til å drite meg ut, du kommer til å flire meg, du kommer til å si alle ord er feil. Det beste å droppe presentasjonen, bare ikke gå på skolen. Når hun setter for seg selv og skal fylle ut den hjelpeovnen her, så kommer ikke hun på en eneste grønn tanke. Sånn at det her, den hopper over også, men hun kommer på, hva kan jeg gjøre? Jeg kan snakke med noen som kan hjelpe meg å finne på noe lurt. Og hun kom på at hun kan snakke med helsesøster, med mamma, så hun skrev vaninne med spørsmålstegn. Det jeg synes den hjelper henne, akkurat hennes da, kan si noe om det, at det ikke alltid lett altså, å komme på de grunne tankene han setter for seg selv, og det kan han trenge hjelp til. Det der å hjelpe barn til å få tak I hva det som foregår I mitt hode da? Sånn, hva røde tanker det som gjør meg mer redd når jeg holder på å mye mer redd enn jeg trenger? Få tak I de røde tankene der, begynne å stille spørsmålstegn ved det, øve seg på hvordan ellers kan jeg snakke til meg selv her, sånn at jeg blir mer modig, og at jeg gir meg selv trøst når det ikke går akkurat som jeg håper, at jeg tåler å være litt redd, men at jeg kan gjøre det likevel. Jeg tror det viktig å lære å øve. Lære meg som en liten, og jeg tror mange barn trenger hjelp til å øve på det. Og det flere biter I dette der som kan gjøre at man trenger litt hjelp altså, av det voksne rundt seg. For du vet, hvis man hele med å bli kjemperedd I en situasjon, for eksempel det å holde foredrag da, eller presentasjoner på skolen, så vil det røde tankene dukke opp automatisk. Så selv om man nå bestemmer seg for at jeg vil heller tenke at det går bra på denne presentasjonen, det ikke så farlig om det litt dårlig, og jeg får bare gjøre mitt beste. Når man holdt på og tenkt at, grusomt det kommer til å bli så rød, så kan man ha tenkt det kanskje 10.000 eller million ganger alt når man 8. Klassing eller 10. Klassing, sånn at vi har på en måte en sånn automatiserings utfordring når vi skal holde på å dyrke og styrke de grønne tankene for å tro på at det ikke så farlig, så trenger en jo å mengde trene på det. Og der trenger en typisk å trene ganske ofte. Gjerne hver dag, og en trenger typisk hjelp fra andre som glad enn til å tro på og orke å trene så mye som en trenger da, for å tro på de grønne tankene der. Og tips for å styrke og dyrke grønne tanker
Hvis du har lyst til å hjelpe unger eller ungdommer som du glad I det, til å gi mer plass til grønntankene, det for det ene, å hjelpe ungene eller ungen eller ungdommen som du vil hjelpe til å bestemme seg for at ja, når disse her røde kommer, jeg forstår det, der du igjen. Men det denne her jeg vil la meg styre av, det et valg. Og det valget kan du ikke ta for barnet ditt. Du kan ikke ta det for ungdommen din heller. Det må man ta selv. Mange valgene tek selv, hele livet. Men så hvis ungen eller ungdommen din tenker at ja, jeg vil gi disse her mer plass, det skal jeg prøve på. Da det fint å dele de der tankene, og så det hyppige påminnerne. Jeg tenker at det problemsituasjonen som dukker opp I livet for barn og ungdom, at det muligheter for å hjelpe deg til å lære et problemløsningssystem. For noe av det jeg tenker mest sentralt å lære når man barn og ungdom, å forholde seg til alt. Det kommer noen utfordringer, og livet ikke bare lett. Når jeg var lite, jeg tenkte at denne far min sa til meg, og som har blitt av mine sånne her grunntanker som er hjelpsom fremdeles, da. Det var, altså, jeg utålmodig sjel, jeg får jo lyst til å gjøre alt på en gang. Men det der ordet til far min, sånn, en ting I gang, Solfri, ja, du får ta en ting I gang, da. Det vil sitte der alltid, og det der, og akkurat det til hjelp for meg, da. Og det enorme krefter I akkurat det der måten vi snakket til oss selv på. Jeg tenker både foreldre og de som jobber I barnehagen og de som jobber på skolen, de som jobber I kulturskolen, I hele tatt de som bruker litt tid med unge og ungdommer, hvis vi viser interesse for hva de føler, hva de liker og hva de ikke liker, og hjelpe deg til å ta noen utfordringer og til å snakke omsorgsfullt og vennlig da, til seg selv, så jeg med meg og gir deg ungene bedre muligheter, både til å lære mer og til å trives bedre I livet. Og jeg tenker det investering I god helse.